Vi har levd oss inn i Jesus siste uke, denne uka her, i Storsalen, og vi som har sett på dette. Vi har lest et kapittel hver dag i denne boka, De som så ham, for å gå inn i historien om Jesus siste uke via menneskene som står på rollelista i det store drama som den historien er. Og når vi nå har kommet til det punktet i fortellingen hvor det står i Lukas kapittel 24, at ved daggry, den første dag i uken, kom kvinnene til graven og hadde med seg de vellukte oljene som de hadde laget i stand, og så videre. Så har vi kommet til de kvinnene som var de første øyenvitnene til oppstandelsen, de første som møtte Jesus etter døden, og de første som ikke ble trodd på grunn av det de trodde på. Og så står det noen navn nevnt der. Det står en Maria Magdalena, det står om en Johanna, og så står det om en Maria Jakobs mor. Jakob som ifølge tradisjonen er en av disiplene. Og hvordan kan det ha vært å være henne og komme med dette budskapet og skulle være den første som bar dette ut i verden? Maria Jakobs mor. Akkurat da, mens vi løp for å finne disiplene, så trodde jeg at jeg aldri skulle behøve å gråte igjen. Vi kom løpende inn til dem, og ordene ramlet ut av oss. Jeg husker ikke akkurat hvilke ord vi brukte, men det strømmet ut om graven, om englene, om at Jesus var kommet tilbake til livet. Vi snakket fort og i munnen på hverandre. Jeg rant over av glede. Helt til jeg forsto at de ikke trodde på oss. Det karet som nettopp hadde rent over fikk en sprekk, og allerede da måtte jeg gråte igjen, allerede da av fortvilelse. Hvordan kunne de la være å tro på oss kvinner? Hadde de ikke lært noe som helst av årene med Jesus? Hadde de allerede glemt hvordan Jesus snakket til oss? Hvordan han ga oss en plass rundt bålet? Hvordan han lyttet når vi snakket? Skal alt det ta slutt nå? Selv om det var vi som fikk vite det først. Løst snakk, sa de. Jeg ble fortvilet over å ikke bli trodd. Jeg ville at de skulle bli like glade som meg. I stedet ble jeg like motløs som dem, men bare for en liten stund. For jeg visste noe som andres vantro ikke kunne ta fra meg. Jeg hadde funnet en glede som gikk dypere enn sprekkene i overflaten, dypere enn andres ord til meg, dypere enn min egen fortvilelse, dypere enn noe annet. Jeg visste nå at Jesus, Marias sønn, var sterkere enn alt dette. Jeg visste at han hadde gjort mitt kar helt igjen. Jeg visste at livet, slik jeg hadde kjent det, var erstattet av et mye større liv, og jeg visste at døden, slik jeg hadde kjent den, ikke var mer. Da er det ikke så farlig med resten. La oss be Herrens bønn, vår Far i himmelen. La navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld slik også vi tilgi våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Må Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.